Det har gått over alle forventninger. Ja, det har vært enormt stor interesse. Helt siden CrossFit Volda startet opp i mars, har medlemstallet økt konstant. Målsettingen om 100 medlemmer på ett år er nådd etter bare 6 måneder. Vi er jo med fordi det er veldig bra trening, og du får både styrke og utholdenhet og kondisjon i forhold til samtrening. Og så er det fint å kombinere CrossFit med idrett. Med røffelig 115 nåværende medlemmer, samt 200 oppført på interesseliste, er gründeren Sigrun Arna Brynjarsdottir usikker på hvor mange medlem de kan ta til den avlange CrossFit-boksen som maks kan ha 12 kunder per treningsøkt? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg håper at vi har plass til sånn omkring 150. Vi ser det når folk slutter å få plass på timene, da er det på en måte. Da er boksen full. Og om boksen blir full, kan det være at CrossFit Volda må prøve å finne større lokaler. For kan det skje at dere må komme til å utvide? Ja, så klart. Og det har vi begynt allerede med å se på hva som er muligheter. Men muligheter er det ikke bare CrossFit Volda som ser etter. Treningssenteret på Spinneriet, Family Sports Club, bekreftet overfor nærsynet at de vil bygge et såkalt performance center i nabobygget Propellhallen. Der ønsker de å tilby treningsformer CrossFit. Men foreløpig står en konflikt mellom tomteeier og huseier i veien for prosjektet. Ja, nei, konkurranse er bare bra for alle, og da pusser man oss til å gjøre enda bedre, og alle blir bedre. Så om de skal starte med CrossFit, bare lykke til, og det er ikke noe som jeg synes det er noe skummelt for oss i hvert fall.